Hey, I'm the king of the world. Hei. Jeg tenkte vi skulle starte nattens sending med 2 minutts stillhet for våre venner på Island. Der borte i vest. Ja, da starter vi fra nå. Ok. Som alle vet så pleier vi å hjelpe ut våre nordiske venner i Melodi Grand Prix og større poeng i øst og vest, og jeg synes vi skal gjøre det samme nå. Så jeg synes vi skal kjøpe Island. Å legge ut Island på eBay er taktløst, patetisk, ufølsomt og dumt, men den norske regjeringen har nok penger til å kjøpe Island, så vi kjøper Island og hjelper ut fra deres problemer. Ikke er det en krise bak på 70 milliarder i lån. Vi kjøper opp hele jævla landet. Vi har tross alt eid det før, og kan gjøre det igjen. Og vi trenger ikke Grønland, og vi trenger ikke bjørk. Hei då!